Her er målet en gjennomførbar gullstandard. Grunnen til at vi nå sier at vi skal ha en gjennomførbar gullstandard, er at vi har vel erkjent gjennom det arbeidet som er gjort, at vi må nok se litt ulikt på dette i forhold til hvilke pasienter det er snakk om. Ja, det er stor stas å få lov til å komme her og snakke om arbeidet med Romle i Helse Vest. Først litt hvem vi i Helse Vest er, bare for å ha lagt det klart. Vi er da spesialisthelsetjenesten som befinner seg innenfor den mørkeste blå delen av dette Norgeskartet, og består av 4 sykehusforetak. Helse Førde, Helse Bergen, Helse Fonna og Helse Stavanger. I tillegg så har vi et sykehusapotekforetak, Sykehusapoteket Vest, og et IKT-selskap, Helse Vest IKT. Og over disse enhetene så har vi da det regionale helseforetaket, Helse Vest ROF. Og dette romlearbeidet, det ble initiert av styret til Helse Vest helt på tampen av 2020, da de besluttet at man skulle ha 5 områder som man hadde særskilt fokus på de neste årene, med mål om å redusere risiko. Og legemiddelområdet var ett av disse 5 områdene, og det jeg skal fortelle om nå. Og da vi satte i gang arbeidet med dette initiativet, så var det første vi gjorde, det var å lage en arbeidsgruppe med representanter fra hele Helse Vest. Så vi har i den gruppen folk med fra alle sykehusforetakene, fra Sykehusapoteket Vest, Helse Vest IKT og det regionale helseforetaket. Og det første vi gjorde, det var å finne ut av hva er det egentlig som går galt med legemidler i sykehusene våre. Hvor er det størst fare for stor skade, og hvor er det vi er nødt til å sette inn noen tiltak for å redusere risiko. Så vi begynte med en innsiktsfase som gikk fra august 2021 og fram til sommerferien 2022, hvor vi da forsøkte å finne ut av hva er det som går galt. Og så var vi kjempeheldige med timingen. For parallelt med det arbeidet vi satt i gang, så var allerede Alma Mulak i gang med sitt doktorgradsarbeid ved Farmasøytisk institutt, hvor hun så på det som var meldt inn via den nasjonale meldeordningen av legemiddelfeil i 2016 og 2017, og analyserte det materialet og fikk opp et bilde på nasjonalt nivå. Hva er det som går gærent med legemidler i Norge? Og så ville vi se litt hvordan ser det ut i vår region også, da, for å se om det skilte seg noe ut hos oss sammenlignet med Norge som helhet. Så vi gikk også gjennom 1317 avvikshendelser fra våre systemer og analyserte dette her og fikk opp et bilde hvordan ser det ut hos oss. Og det vi fant for Helse Vest, det var veldig likt og tilsvarende det som Alma fant på nasjonalt nivå. Det vi ser er at det er spesielt 2 hendelsestyper som oftere går igjen i de mest alvorlige hendelsene, og det er feil dose og legemiddel ikke gitt. Og så er det kanskje ikke så overraskende at det å gi legemidler i form av injeksjoner og infusjoner, det er forbundet med høyere risiko for alvorlige hendelser enn andre administrasjonsformer. Og så er det noen pasientgrupper som også oftere er involvert i de mest alvorlige hendelsene, og det er nyfødte, barn, eldre og pasienter som står på 5 eller flere legemidler. I tillegg så er det 7 legemiddelgrupper som også oftere er involvert i de mest alvorlige hendelsene. Det er sterke smertestillende, spesielt opioider, blodfortynnende legemidler, systemisk antibiotika, spesielt gentamicin, det er insulin, kalium, digoxin og lavdose metotrexat. Og til slutt så er det dette her med flytting av pasient, enten internt på sykehuset eller mellom omsorgsnivå, som også oftere er forbundet med alvorlige hendelser. Der er det også risiko for at det skjer alvorlige hendelser. Så når vi fikk opp dette risikobildet, så satte vi oss ned og så definerte vi 10 tiltak som vi nå jobber med å gjennomføre. Og noen av disse tiltakene, de er en sånn karakter at man kan jobbe med dem fra et skrivebord. Så vi er en liten kjernegruppe i Romle som følger opp de tiltakene. Men de fleste er sånn at man må ha en god fot inn i sykehusene for å klare å følge dem opp og gjennomføre dem på en god måte. Så styringsmodellen for Romle er sånn at hvert av sykehusforetakene i regionen har fått ansvar for å gjennomføre 1 eller 2 av disse tiltakene.
Og i det ansvaret så ligger det da at man skal gjennomføre de oppgavene som vi har definert for hvert av tiltakene, så at man får et sluttprodukt, en pakke ferdigstilt til slutt, som også de andre sykehusforetakene da kan ta i bruk. Og for at denne styringsmodellen skal fungere, så er det viktig at vi har en kontinuerlig forankring underveis i prosessen, sånn at vi er sikre på at de sluttproduktene vi får fra hvert tiltak faktisk kan brukes i alle sykehusene. Så nå er det etablert lokale arbeidsgrupper i alle sykehusforetakene som har tre veldig viktige oppgaver. De skal gjennomføre det eller de tiltakene som de har fått ansvar for å gjennomføre, og så skal man sikre denne kontinuerlige forankringen av det arbeidet som pågår i de andre sykehusforetakene, og så skal man rigge et mottaksapparat som kan ta imot sluttproduktene fra disse tiltakene og sikre at vi får implementert dette her ut i alle sykehusene våre til slutt. Nå er det ikke alle disse 10 tiltakene som er direkte knyttet til teknologi og IKT, men de har et snev av det de fleste, så jeg tenkte å gå igjennom hvert av tiltakene nå og fortelle litt hvordan vi ligger an i løypa. Det første tiltaket, det går ut på å lage regionale kompetansekrav på 4 forskjellige områder. Vi har valgt ut legemiddelregning for å forsøke å redusere den avvikshendelsen feil dose. Og da vi begynte med dette tiltaket, så var det første vi gjorde, det var å undersøke, finnes det noe allerede? Er det noen kompetansekrav i bruk i regionen vår som vi kan se til? Og det var det. Det var noen av sykehusforetakene våre som hadde noen e-læringskurs som de hadde satt som obligatoriske og som de hadde satt i system i kompetansekrav hos seg. Så vi gikk igjennom disse kursene og så at dette her var gode kurs som vi mente dekte vårt behov. Og har nå fått en beslutning i det regionale fagdirektørmøtet i Helse Vest om at disse kursene de skal gjøres obligatoriske i hele regionen for de definerte målgruppene. Så nå jobber vi med å oppdatere disse kursene noe før de da skal rulles ut og implementeres overalt. Det andre området vi valgte ut som aktuelt for regionale kompetansekrav, det var dokumentasjon av legemiddelbehandling i den elektroniske kurveløsningen vår med ONA. Her er det ikke noe sånn direkte kobling med bruk av den elektroniske kurven og risiko, men dette her er et verktøy som brukes i veldig stor grad i enhetene våre i forbindelse med legemidler, så vi mente at det var viktig å ha fokus på dette også, selv om det ikke er noen tydelig kobling mot risiko akkurat. Her også undersøkte vi hva finnes fra før av, og fant at det var 5 ulike e-læringskurs som var laget, men disse var ikke satt i noe særlig system i forhold til hvem som skulle ha de og hvordan dette her skulle være i forhold til å ha det obligatorisk og sånn. Så det har vi tatt tak i og fått nå en beslutning i det regionale fagdirektørmøtet i Helse Vest om at disse 5 kursene de skal da være obligatoriske for definerte målgrupper, og noen av de skal også være sånn at man må repetere de hvert andre år basert på en sånn kunnskapstest i forkant, som Ruter bruker videre til de delene av kurset som man ikke da klarer å svare på i denne kunnskapstesten. Dette for å sikre at vi også får kunnskap ut når det er endringer i løsningen. Den blir hele tiden oppdatert. Det tredje området vi har valgt ut som aktuelt for regionale kompetansekrav, det er disse risikolegemidlene. Disse 7 legemidlene som oftere går igjen i de mest alvorlige sakene. Her var det ikke noe fra før av, så her måtte vi begynne på nytt. Men vi hadde en runde med representanter fra de ulike sykehusforetakene for å høre hvordan ønsker dere å lære om disse risikolegemidlene. Og da fikk vi tilbake at de ønsket e-læringskurs. Så vet vi det at e-læringskurs er ikke den optimale måten å lære på. Men det er noe med hva som er gjennomførbart der ute også. Det er e-læringskurs som de klarer å få til i praksis og få gjennomført. Så nå har vi gått i gang og begynt å lage et sånt e-læringskurs med hjelp fra Relis og Sykehusapoteket Vest og antibiotikagruppen i Helse Bergen. Holder nå på å ferdigstille innholdet i det kurset, og så skal det monteres og ferdigstilles i løpet av sommeren. Så til høsten så håper vi å ha dette kurset klart, og da håper vi også at vi skal få en beslutning i regionen om at dette skal være obligatorisk for de som håndterer disse legemidlene, slik at alle er klar over hva man skal være oppmerksom på med disse risikolegemidlene. Det siste området vi jobber med, det er bruk av infusjonspumper. Og her har vi vært nødt til å tenke litt annerledes, for her er det veldig ulik tilnærming i de ulike sykehusforetakene.
Så vi har innsett at det å lage noen regionale felles kompetansekrav i hele regionen, det er antageligvis ikke hensiktsmessig, for det er ikke det at det skal være likt i seg selv som er noe gevinst her, det er det å sikre at alle har tilfredsstillende opplæring og dokumentasjon på den opplæringen. Så her har vi endret strategi og har gått over til en Karius og Baktus modell, hvor vi prøver å finne ut hvor er det er hull i dag, hvor er det vi mangler kompetansekrav og dokumentasjon på opplæring, og heller gå inn der og hjelpe til å få det på plass. Det andre tiltaket vi jobber med, det er å lage et læringsspill for legemiddelregning. Dette er et spill med oppgaver som er utarbeidet fra farmasøyter. Det er bare et supplement, litt morsomt, som dere ser av bildene her. Supplement til annen læring, men det er litt alvor i det også. Du får veiledning og forslag til kilder for mer læring underveis i kurset. Vi ser for oss at dette spillet kan være aktuelt også utenfor Helse Vest, så vi tenker at det skal være tilgjengelig nasjonalt. Og man kan spille både på mobiltelefon, nettbrett og PC. Og vi er nå helt i sluttfasen av det å lage dette spillet, skal teste det nå i begynnelsen av juni. Men så er vi litt usikre på om det blir lansert på denne siden av sommerferien, eller om vi venter til over sommerferien. Men det er rett rundt hjørnet i hvert fall. Og målet her er å redusere den avvikshendelsen, da feil dose. Og her er litt smakebiter fra kurset. Litt sånn morsomt som dere ser, men med alvorlige oppgaver i. Jeg håper at dere har lyst til å spille dette her når det blir lansert. Skal antageligvis få det ut i noen sosiale medier og sånn, sånn at det blir tilgjengelig for de som ønsker. Det tredje tiltaket vi jobber med, det er å lage en regional beste praksis for utdeling av legemidler med pasientinvolvering. Her jobber vi med å lage en gullstandard for hvordan vi skal dele ut legemidler i Helse Vest. Vi har noen enheter som har brukt endose i mange år, men det er ikke alle sykehusforetakene våre som har tatt i bruk endose ennå. Altså sånne enkeltpakkede tabletter og kapsler som er identifiserbare helt fram til pasient. Og så har vi disse klinisk mobile arbeidsstasjonene. Der er det laget rammeavtaler for regionen, og flere av sykehusene har tatt i bruk disse rammeavtalene og kjøper inn disse trallene nå, så det også er på full fart inn i våre sykehus. Og så er dette med pasientinvolvering, viktigheten av å involvere pasienten når det er mulig i utdelingen. Så det vi jobber med nå er å lage en prosess for hvordan man skal bruke disse verktøyene på best mulig måte, sånn at alle har noe å strekke seg til, at vi går i samme retning nå som vi får inn disse nye verktøyene, da, både endose og disse trallene i sykehusene våre. For i dag så er det sånn at dokumentasjon av legemiddelbehandling, det skjer i ettertid. Man er inne på pasientrommet og deler ut medisinen, og så må sykepleier forflytte seg tilbake til vaktrommet der PC-en er, og dokumentere legemiddelbehandlingen i den elektroniske kurven der. Men med disse trallene så kan man jo ta med seg alt inn til pasient, og få den dokumentasjonen gjort i samtid mens man leverer ut legemiddelet. Så det blir bra. Det neste tiltaket, det er også en regional beste praksis, men det her er for legemiddelsamstemming, som da er en utarbeidelse av en nøyaktig og fullstendig liste over alle legemidlene som pasienten faktisk bruker. Her er målet en gjennomførbar gullstandard, for her har vi gjort veldig mye godt arbeid i våre sykehus i lang tid. Dette her er ikke noe nytt, vi har jobbet masse med legemiddelsamstemming, men vi har likevel valgt å ta det med som et tiltak i Romle, fordi vi mener at dette her er så viktig, og vi ønsker nå å liksom løfte det opp enda et hakk og se på det regionalt. Og grunnen til at vi nå sier at vi skal ha en gjennomførbar gullstandard, er at vi har vel erkjent gjennom det arbeidet som er gjort, at vi må nok se litt ulikt på dette i forhold til hvilke pasienter det er snakk om. Det er forskjell på en øyeblikkelig hjelppasient som kommer inn via akuttmottaket, og en pasient som kommer inn til en poliklinisk time som er planlagt. Og så er det en ting med legemiddelsamstemming inn i sykehuset, og vite hva pasienten bruker når den kommer inn, og bruke den informasjonen videre i egen enhet. Men det er også viktig at vi tar dette her ut av sykehuset, sånn at de som skal overta den stafettpinnen når pasienten kommer ut av sykehuset, også har en god oversikt over hva pasienten faktisk bruker. At vi oppdaterer reseptformidleren og passer på at alt er ajour når pasienten går ut. For det er helt essensielt for at vi skal lykkes med innføringen av pasientens legemiddelliste.
Så vi har tett samarbeid med det prosjektet også i forhold til dette her, for å sikre at vi jobber i takt. Dette tiltaket går koblet til kirurgiske pasientforløp og det å avklare roller og ansvar der. For disse kirurgiske pasientforløpene, de er veldig forbundet med risiko. Her er det både risikolegemidler, gjerne blodfortynnende, kanskje sterke smertestillende, kanskje systemisk antibiotika. Når vi går inn i avvikssystemene våre, så ser vi at det er en del hendelser forbundet med disse forløpene av typen legemiddel ikke gitt. Og så er det dette med flytting av pasient, da, som også er, er forbundet med risiko. Så her er det viktig å ha en god oversikt over hvem som skal gjøre hva til enhver tid. Og her er det allerede gjennomført et forbedringsarbeid ved Haraldsplass til Oppenholde sykehus og Stavanger universitetssykehus, hvor man har gått systematisk gjennom disse forløpene på et overordnet nivå og sett hvem er det som skal gjøre hva i hvilke datasystem til hvilke tid i de ulike enhetene som pasienten flyttes mellom. Og det arbeidet det har nå blitt lagt til grunn for å utarbeide en metodikk som kan benyttes av andre sykehusforetak. Den metodikken den er basert på helt tradisjonell forbedringsmetodikk, men da spisset direkte inn mot denne typen forbedringsarbeid da, i kirurgisk klinikk. Så denne her er straks ferdig. Vi har litt sånn kosmetisk finpuss igjen, men ellers er den klar. Den blir i første omgang nå klar i PDF-format. Vi hadde håpet at vi skulle få den litt sprekt satt opp på noe digitalt vis, men nå blir det en PDF i denne runden, sånn at vi får dette her ut og kan sette i gang denne typen arbeid da, i de andre sykehusene våre. Påminnelsesløsning for å sikre at legemidler faktisk blir gitt. Den tabellen dere ser her, den er hentet fra den elektroniske kurveløsningen vår med ONA. Der er det for så vidt en påminnelsesløsning i dag. For det er sånn at dosen den blir farget rød, så ett-tallet blir rødt her, hvis det går 2 timer eller mer fra den skulle vært gitt, og den fortsatt ikke er dokumentert gitt i kurven. Men for å se dette, så må sykepleier være innlogget i systemet på den aktuelle pasienten i det aktuelle vinduet. Så det vi så for oss var at vi skulle hente ut denne røde dosen, og få den synliggjort på andre flater, gjerne på mobiltelefoner eller på skjermer på vaktrommet, sånn at dette her ble tydeligere. Men så har vi jobbet litt med dette nå, og ser at det er en del risiko som vi må passe på når vi jobber med dette. Siden vi i dag ikke har dokumentasjon av legemiddelbehandlingen i sanntid, men at vi må, sykepleier må tilbake på vaktrommet for å dokumentere og skrive inn at legemiddelet faktisk er gitt i den elektroniske kurven, så kan det jo hende at det er sånn at legemiddelet faktisk er gitt, men at det ikke er dokumentert gitt ennå, og da kan man få fare for dobbel dose. I tillegg så kan det være en god grunn til at legemiddelet ikke er gitt. Det kan være at pasienten er fraværende, for eksempel til røntgen, eller det kan være at sykepleier har behov for å konferere med lege om et eller annet før legemiddelet gis. Og da vil man få falske påminnelser som kan være irritasjonsmoment eller i verste fall øke stresset på helsepersonell, og det ønsker vi ikke. Men den største utfordringen med dette tiltaket, det har vært det at det å hente ut denne røde dosen, det vil mest sannsynlig medføre stor treghet i kurveløsningen, sånn at det kan vi ikke risikere. Så her også har vi vært nødt til å tenke litt annerledes. Nå får vi inn en masterstudent i august, for en farmasistudent fra Universitetet i Bergen, som skal grave litt mer ned i denne problemstillingen, finne ut av hvorfor får vi disse røde dosene i Meona, hvorfor får vi disse avvikshendelsene av typen legemiddel ikke gitt, og snakke med sykepleiere, hva er det egentlig som skjer, og på bakgrunn av dette da, så håper vi at vi skal finne andre tiltak som vi faktisk kan gjennomføre, og som kan sikre at vi får vekk den avvikskategorien, i hvert fall redusert den. Dette tiltaket det er knyttet også til den elektroniske kurveløsningen vår med ONA. Heller ikke direkte kobling mot risiko, men igjen, med ONA er et så viktig verktøy i legemiddelbehandlingen at vi ønsker å sikre at dette verktøyet fungerer godt. Det er sånn i dag at det å ordinere litt mer komplekse legemidler i Meona, det er ganske kronglete. Spesielt sånn type opp- og nedtrappinger eller bolusdoser og sånn, det er litt
litt komplisert. Så her var oppdraget til Romle å kartlegge behov og status for pågående arbeid, og formidle de funnene da, til ansvarlige organ og beslutningstakere for å gi noen anbefalinger om veien videre. Så her har vi laget en sluttrapport som har oppsummert hvordan det ligger an, og der er det to hovedpunkter som kanskje ikke er så overraskende, men det ene er at vi da må sikre at den funksjonaliteten som faktisk finnes i løsningen i dag er godt kjent hos brukerne, for vi mener at her er det litt å gå på. Det er en del lure funksjoner som ikke er kjent, og så er det antageligvis nødt til å gjøre noe med selve ordinasjonsprosessen i Meona-systemet også. Man må nok gjøre noe i den tekniske løsningen, men det er et mye lengre løp og vil ta lang tid. Så nå er hovedfokuset denne punkt 1 her, å sikre at den funksjonaliteten er godt kjent. Så nå bistår vi med å lage en informasjonskampanje som vi skal få ut nå rett før sommeren. Vi er ikke helt i mål med den enda, men jeg skal vise i hvert fall litt hva vi holder på med. Vi lager noen sånne filmer nå i Powtoon som vi tenker at skal inngå i denne kampanjen da. Jeg skal vise en av de filmene som vi holder på å lage. Hei, mitt navn er Lars og jeg jobber som lege. Visste du at det finnes 4 funksjoner som kan gjøre legemiddelordinasjon raskere? Funksjonene kan tilpasses behovene til din enhet. I denne filmen skal vi vise funksjonen hurtigordinasjon. Hurtigordinasjon er den enkleste og mest effektive måten å ordinere på. Dette er ferdig oppsatte ordinasjoner som inneholder legemiddel, dose og administrasjonstidspunkt. Hurtigordinasjon gjøres i 3 trinn. I trinn 1 klikker du på knappen «Hurtig». Du vil da få opp et vindu med oversikt over postens hurtigordinasjoner. Trinn 2. Klikk en gang på den eller de ordinasjonene du ønsker. De valgte ordinasjonene får grønn farge som tegn på at de er på plass i kurven. Trinn 3. Klikk bort vinduet. De fleste hurtigordinasjoner vil starte når de lagres, men sjekk alltid første dosetidspunkt og at ordinasjonen vises som forventet. Er det noen hurtigordinasjoner du savner? Hvis ja, ta kontakt med medisinsk ansvarlige ressurser ved din post for å bestille mer av det som sparer tid. Vil du vite mer om mulighetene i Meona? Gå inn på den regionale systemsiden til Meona ved å trykke på F1 på tastaturet ditt. Her finner du alle brukerveiledningene. Ja, så vi lager noen sånne filmer da for disse ulike funksjonene som vi nå skal ha ut i denne kampanjen. Det neste tiltaket vi jobber med, det er å lage en mengdekalkulator i den elektroniske kurven vår som er tilgjengelig ved istandgjøring. Dette også for å få redusert denne hendelsen feil dose, for vi ser når vi går inn i avvikssystemene at det er en del avvik som er knyttet til relativt enkle utregninger, sånn type hoderegning som har gått litt feil, at man har ganget med 10 eller flyttet komma feil vei, noe sånt. Så vi ønsker å få vekk disse enkle regnefeilene. Og så der for oss at det å gjøre en kalkulator tilgjengelig i kurven, sånn at man enkelt og raskt kunne ta en avsjekk på disse beregningene, det kunne være lurt. Men da vi gikk i gang med dette tiltaket og begynte å jobbe med det, så vi det at Meona, kurven vår, har egentlig kontroll på hvor mye som skal trekkes opp av legemiddelet ved istandgjøring. Men dette vises bare i enkelte bilder. Det kommer litt an på hvilken vei man bruker i systemet. Det er ikke satt i system på noen måte, sånn at det er ikke lagt til rette for at den som skal tilberede legemiddelet da, får denne støtten. Så i stedet for nå å lage denne kalkulatoren, så ønsker vi heller å få satt dette mer i system og laget en løsning som gjør at helsepersonell da får forslag til hvilke mengder legemiddel som skal trekkes opp ved istandgjøring. Så denne endringen er nå gått inn i det ordinære løpet for å få til endringer i kurveløsningen vår og bli fulgt opp av de systemansvarlige videre. Så det tar nok litt tid, men på sikt så håper vi at vi skal få denne støtten da i Meona. Det neste siste tiltaket vi holder på med, det er å forbedre avviksrapporter. Når vi gikk gjennom disse 1317 avvikshendelsene i forbindelse med denne innsiktsfasen av Romle, så var det ganske mye manuelt arbeid. Så derfor så tok vi dette med som et tiltak i Romle for å forsøke å gjøre mer tilrettelagte rapporter og et bedre grunnlag for lederne der ute til å kunne sette i gang forbedringsarbeid i egen enhet.
Så vi ønsker bedre datagrunnlag. Skulle gjerne visst enda mer om hvilke legemidler som er involvert i de uønskede hendelsene. Det er et felt i avvikssystemet vårt i dag som heter involvert legemiddel, men det blir lite fylt ut, brukes lite per i dag, så vi vet litt for lite om dette. Så har vi lurt litt på om vi skal gjøre det feltet obligatorisk, men vi er litt forsiktige med å gå den veien også. Så nå undersøker vi muligheten for å bruke noen sånne kunstige intelligensløsninger for å kunne trekke ut mer informasjon fra å få et bedre datagrunnlag da, i systemene våre. Og så er det i forhold til tilgang på informasjon. Her også har vi har en rapportportal i Helse Vest som oppsummerer rapporter på veldig mange forskjellige områder. Og her også ønsker vi nå å få mer informasjon om legemiddelhendelser inn i den portalen der. Og så er det dashboard i Synergi. Synergi er avvikssystemet vårt. Det å få opp dashboard som raskt viser oversikter for hver leder, hvor er det skoen trykker i min enhet når det gjelder legemiddelhendelser, det jobber vi nå med å få på plass, sånn at man får opp sånn fem på topp legemiddelfeil, og man kan bore seg lenger ned hvis man ønsker i det systemet. Og bruke det da som et grunnlag for å sette i gang forbedringsarbeid der man ser at det er behov for det. Det siste tiltaket, tiltak 10, det er vi ikke i gang med nå. Foreløpig så er det en parkeringsplass. Dette tiltaket det går ut på styring og videreutvikling av risikoområdet legemiddel. Det å ivareta denne risikotilnærmingen og tankegangen også i fortsettelsen når romlet er avviklet, det er målet med dette tiltaket. Så enn så lenge så har vi brukt det som en oppsamling av ting vi har funnet underveis i arbeidet med de andre tiltakene. Det har dukket opp ting som vi ser at her er det noe som mangler, her er det noe vi må følge opp videre, her er det ting som kunne vært bedre. Så har vi bare samlet det opp, og så skal vi jobbe videre med dette her nå i august og lage en anbefaling for Helse Vest på hvordan man bør rigge arbeidet med dette videre da, etter at romlet er avviklet. Så det var kort status på de 10 tiltakene. Vi skal være ferdig med de fleste av disse innen vi tar sommerferie. Og så begynner da til høsten igjen den største og kanskje viktigste biten av dette her, nemlig den implementeringsfasen, å få disse tingene tatt i bruk i alle sykehusforetakene våre. Det blir en stor jobb, men vi håper at dette skal bli bra. Ja, det var det jeg hadde. Da antar jeg det er noen spørsmål.